bidrar. Jeg prøver så godt jeg kan. Men du bidrar. Jeg prøver å bidra, men ikke inn dit nå. Ja, fuck. Der, ja. Oi, den drittung oppover. Der, ja. Sånn der, ja. Skal du ta den gitaren din? Det kommer til å sklia. Du må ha gitaren et annet sted, tror jeg. Okay. Vi prøver gitaren her litt. Oi! Nei! Hvem det? Oi. Det her har vi allerede en. Hvem det som står her? Heisan. Hei, hei. Heisan. Jeg ser folk som ikke har trillet noe særlig på tralle før. Det kommer neste gang. Hvorfor står du her? Jeg tror kanskje jeg står og heier på dere. Jeg står og selger flagg. Gjør du det? Ja. Det er bare ett flagg, da. Hvor er det? Bare ett flagg? Ja, men jeg har flere baki her, da. Jeg selger masse ting her, småsaker. En liten affær som jeg åpner her. Hvor jeg selger saker og ting fra gamle Oslo. Er dette fra gamle Oslo, ja? Yes, dette er... Alt dette ble brukt til forskjellige ting, ja. Men alt kunne bli brukt i forbindelse med såkalte kloke koner. Ja. Så der, på den tiden så var det ikke abort lov, så Nei. Da brukte man andre ting. Men det kunne brukes alt mulig annet her. Ja. Så brukte du den der til å gjøre abort med? Hvilken tenkte du på nå? Den du hadde spaden. Den, ja. Den du lukket på? Ja, det kunne du bruke, for det var urter. Så nå sette i gang dette her, da, vet du. Rett kunne. Men hvis noen der hjemme nå, som kanskje bare er her på grunn av Muttfinutt, og så tenker de, hvem er du? Det er altså selveste Kjell Aronsen, Oslo-losen. Det er riktig! Det er mange som har kanskje tenkt at du styrker med noe i korona. Nei, jeg har hatt denne sluka før, så jeg tåler det. Den biter ikke på meg. Tvert imot. Hvordan fikk du den? Jeg føler meg piggere når jeg får den. Da får jeg piff. Jeg får en burst. Hvordan fikk du korona for første gang? Det får jeg, for jeg jobber jo som guide. Og det måten jeg arbeider på den, er at jeg spør folk for eksempel, nå befinner vi oss på Alna. Hva kommer Alna, tror du? Sier jeg da? Altså. Hva kommer Alna? Ja, det svarer du. Ja, Alna-elva. Nei, sier jeg da. Og da smittes vi. Ja, er du ikke vaksinert? Nei, ikke helt tatt, men jeg har aldri blitt vaksinert. Nei, men jeg har blitt såpass som guttungen. Fikk såpass mye kjeft og juling, så jeg tåler all slags syke. Så Alna, hva kommer det av? Du tror at det kommer Alna-elva? Ja, at også Alna-brua er opprinnelsen til navnet Alna! Ja, men det forklarer jo ingenting! Hva forklarer jeg? Alna! Alna-jordet! Ja, men det er bare å øke problemet, i stedet for å minke det! Alna-området? Nei, Alna. Mange tror at dette navnet har noe med anal å gjøre. Ok, ja. Ja, har du det? Ja. Ja, det har det. Så da er det folk rett. Men hvorfor har du noe med anal å gjøre? Ja, fordi dette var på en måte rasshøler til Oslo by. Her ble ting puttet nedi, og her kom ting ut. Kanskje du kan få med litt her, for dette er jo... Ja, nydelig område her. Ja, du synes det er fint, da. Dette her er jo... Her vokste jeg opp. For her hadde vi sommersted. Det var jo praktisk, da. Veldig kort vei, da, vet du. Men vi tok alltid en omvei, så det ble ganske langt. For veien var målet, som man sa på den tiden. Og det er jo også minutt for minutt-sendingen i dag. Og har du... Kjell Aronsen, noe forhold til minutt for minutt som konsept som NRK er så innmeldig glad i? Ja, det var jo... Er dette en TV-sending? Ja, det er en TV-sending, ja. Live. Jeg trodde det var noen sånne tatere som stod... Nei, det er ikke lov å si. Men er du altså da... Du kan ikke være på TV, du er bare kamera. Er du på TV? Ja, det er spesielt. Det ville sånn var det ikke før i tiden i NRK. Da var det ja, sånne som deg kunne aldri være på TV-en. Hvorfor ikke det? Du jobbet bak. Hvorfor kunne du ikke det? Du måtte være mye breiere for å være på TV-en. For linsa var så brei at vi for å se vanlig så måtte du dekke. Så du er en nydelig liten smekke for øyn, Kjemmer. Ikke mer enn balse nå. Dette er upassende, Kjell. Har du begynt for å? Overgangsalderen, eller? Jeg er faktisk jeg er på vei inn nå. Det synes jeg er veldig flott. Klimakteria. Er det hete takstyr som dere gir deg? Ja, ja. Skal vi ta en liten gangtur? Hei, skal vi da? Gutt, ta tralla, så går jeg sammen med damen her. Ja. Hvor skal vi? Skal vi opp? Jeg tror vi skal opp. Opp, ja. Dette var ned før hun var opp. Men kan du fortelle litt om området? Ja. Mer om rasshølet til Oslo her. Nei, nå tar vi det litt hyggeligere. Det er
Ja. Folk som er hjemme og ser på minutt for minutt er ikke så glad i sånne, sånn gråprat. Nei. Så skal det være hyggelig. Her var det før et... der! Ja. Skjønner du der? Ja. Der var det før et veveri. Ja, der nede. Ja, inni ja. Der, under der. Og så var det spinneri ja. Inn døra der. Så var det et rakneri. Og så var det strekkeri, og da skulle man strekke stramt! Skulle stramme masker, for det er stramt! Hvorfor det, ja? Skulle være solide saker, strammer du bare strekker man så stramt man bare kunne! Og da var det fine som ble gått, da satt, det var mannfolkarbeid, da stod med strikkepinnen, og så strikker du, og så var det stramt! Bare sånn som det knallhardt! Så det var dette området kjent for. Ja. Så du er jo mer strikking selv, eller? Ja, nei, jeg var den som hausa opp strikkingen. Her ser vi, nå kan du være litt stille! Her er et nydelig eksempel. Ja. På Oslo natur. Ja. Her. Blir vi da? Her pleide folk da å gå. Ja. Søndagstur innover her. Ja. Innover der, ja. Innover her. Det var nydelig. Så kunne de ha landtur nedi her da. Ja. Så koset han seg nedi her. Og jeg kunne også foregå ting. Jeg ja. Ble faktisk unnfanget her. Der nede. Riktig. Ja. Så du har vært i en ganske liten radius egentlig. Ja, jeg har aldri vært utenfor her. Nei, bare. Så kan du bli med oppover... Jeg har aldri vært oppe. Aldri vært oppe her før. Ja, jeg har forresten begynt å kjenne meg igjen når han kommer tilbake til meg. Ja, det var sånn. Ja, ja, så det, hvordan er det med deg? Ja? Det går veldig bra. Er du ledig på markedet? Det er jeg, ja. Men jeg lurer litt på at du ikke koronaen biter på deg. Ja. For nå er det jo en pressekonferanse også akkurat nå om koronaen. Ja, nettopp. Ja. Du, men du har ikke noe... Tro på at det, det var jo, finnes det litt? Altså, det var jo stær, altså når før i tiden, ja. Så var det ikke sånn at, å nei, når det kom en syke, spanske syke, eller italiener syke, ja, men hva er det å si nå da? Ja. Problemet her. Repe må aldri. Repe, ja. Ja. Skal dere fange noen folk? Er det derfor det er rep? Nei, men tenkte kanskje at noen kunne dra. Ja, ja må få tak i noen folk som kan dra. Ja, ikke sant? Ja, må få tak i noen pakk som kan dra. Og så lover at de skal få... Hvis dere drar, så skal dere få så mye. Skal dere få friheten tilbake? Ikke sant? Du må ta til pakk. Men har du noen flere minner? For jeg vet jo at veldig mange nå er opptatt av lokalhistorien i området. Ja, det er jeg altså veldig, veldig opptatt av. Ja. Ja. Du kan si at her er det altså fantastisk mye historie. Hvert eneste ser du den knotten der? Ja. Det kom faktisk av at mannfolka på den tida, ja. Den skulle, når de skulle være litt romantiske, ja. Så stanget de mye inn i knotten. I knotten, ja. Ja, hva skjedde da? Nei, ingenting. Ingenting? Nei, ja. Men ble det noe romantisk? Eller? Ja, det ble fryktelig, ja. Du merker det. Tilbake til oss. Tilbake til oss, ja. Flørte litt, da. Ja, ja, ja. Ser du hvordan jeg... Se hvordan jeg går nå. Er dette flørtegangen din? Ja, det er riktig. Så gjør jeg litt sånn. Men hva gjør du vanligvis for å prøve å nå damene? Ja, vanligvis, for den tiden. Det var ikke noe MeToo den gangen. Nei, det var ikke det. Nei, det var ikke det. Var ikke det. Nei. Du må ta bort den gitaren der. Ja. Så det var bare å gå rett på og gjøre som man vil. Ja, fordi... Så det er veldig vanskelig for oss mannfolk i dag, for jeg er vant til det, hvordan man skal gå frem med det motsatte kjønn, det svarte kjønn, som vi sa. Men har det kommet i noen konflikter? Ja. Det har blitt noe greier, men det har blitt løst i konflikt. Men la oss ikke prate om det, sånne triste ting. Men det er jo... Det var jo en periode hvor du var på alles letter. Hei! Ja. Simon! Har du sagt en til våre der? Du skal komme på rampa der, det vet du hvor mann har det gått. Ta den ned på lågen der. Her er det mulig å gå sånn som roter til. Ja. Pass på grårøret! Er det opp her eller ned der? Hm? Opp her? Nei, der må du aldri gå. Du skal ny her nå. Ja, skal du gå ned her, ja. Bli med videre. Ja. Ja. Nei, så dette med koronaen, dette er jo, det var jo stas ja. I tida å være syk. Det var det stas? Ja, det viste dere liksom. Yes, ja. Ja. Har du møtt folk? Hvor mange kjærester har du egentlig hatt, Kjell Aronsen? Altså, hvor det har vært samtykke mellom meg og den jeg har levd sammen med. Ja. Nei, det er jo ganske skrint. Ja. Men jeg har bodd sammen med og hatt meg med en rekke kvinnfolk. Ja. Også noen som viser å ikke være kvinnfolk. Ja, men hva var de da?
Nei, det vet jeg faktisk ikke, men det Oslo altså, en by hvor det på grunn av forurensingen så blir det ført mye rart. Ja. Særlig de som vokste opp rett ved siden av røra og Akerselva på den tiden. Ja. Der kunne du aldri vite helt. Altså, vi snakker nå om at vi nære kjønnene, ja. Det ut, og det var veldig rart. For ingen som snakket om at det var to kjønn på den tiden. Hvor mange kjønn var det? 144. 144 kjønn? På grunn av forurensningen. Men har du selv vokst opp, eller du har vært en del ved røra? Ja, ja, masse. Ja, du har det. Ja, da. Så jeg har måttet operere og flytte på masse greier. For det ender opp sånne prakteksemplarer at mannfolk i dag. Ja. Hva det da? Går kosten din i? Kosten? Ja, kosten, ja. Kosten i ologien? Ja. Kosten! Ja. Kosten! Min, det går i... Det kost, ordet kost. Det kommer, ja. Det tost. Hei, da. Ja. Jeg får legge meg på sånn, og ikke få den i vrangklippen. Ja. Og så er det, der er gamle rådmann Ludvigsen. Nei! Ludvigsen! Ja, så skal du ta 535-bussen. Den går jo ingen sted, det vet du forbanna godt. Den er lagt ned. En lagt ned? Ja, kosten. Ja. Kost, altså kostinga. Kostiga. Ja. Nei, maten. Ja, det det samme. Det samme, det. Kost. Det samme, det. Du spiser kosten. Spiser kosten? Ja, kosten. Spiser, ja, kosten. Jeg spiser kosten. Spiser kosten? Ja. Spiser kosten, ja. Kost, ja. Nydelig. Flagg! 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 Billige flagg! Falske flagg! Men hva tenker du? Du er ikke nasjonalist, er det det? Nei, jeg veldig opptatt av flerkulturelt. Ja, vi synes at nasjonalstaten er en... Nei, selvfølgelig ikke! Jeg en nasjonalist på min hals! Hva annet skal jeg være? Du må tenke på oss selv, først og fremst! Du mener det, ja. Du mener det. Ja, selvfølgelig. Ja. Men det går dere fryktelig fort. Jeg har altså en liten sånn skade. Hva kom skaden da? Jeg jobbet på spikerverket før, det, ja. Som guttungen. Ja. Det er ikke så mange som vet dette med spikerverk. Ja. Også man, man la, hvordan man gjorde det der. Da hadde man altså, tok man spiker, ja. Og så kom vi guttungen, og så satte man spikeren inn i hofta vår. Ja. Og så ble det verk. Og så tappet man ut det verket, ja. Og solgte det. Spikerverk. Og det er... nydeligste så smørte kvinnefolket seg inn over dette her, da, vet du. Ja. Med verket. Med verket, ja. Og hva skjedde da? Da ble de, da glinsa dem. Ja, ja. Men det, hvorfor gjorde det, vet jeg ikke, fordi mannfolka, vi bare gjorde det som vi ville uansett, så hvorfor de holdt på med det, vet jeg faktisk ikke. Når var det, du måtte skjønte det? Jo, nå skjønner jeg ingenting, fordi før så gikk jo veien her. Før da gikk veien inn her. Ja. Men nå går veien, har den bygget om? Hva? Har den bygget om veien? Ja, den har bygget om veien, ja. Ja, for den gikk alltid her før. Ja, men det går her nå. Det skjønner jeg ingenting. Det går her nå. Og så gikk stien ut her. Ja. Og så gikk veien, så gikk man ut her. Så gikk man ut her. Og så gikk det her. Og så kunne man gå ned her. Og så gikk man tilbake inn her. Har den bygget om? Ja, det er bygget om. Altså, jeg skjønner ingenting av denne byen lenger. Vi må gå videre, for vi må rekke videre. Se, nå holdt jeg på det andre beinet. Er begge to nå? Ja, nei, det er forskjellig. Forskjellig? Det var viktig å kunne bytte på hva man holdt da. Men du, nå er det snart valg i Oslo. Ja. Ja. Jeg har forhåndstemt. Ja, du har det, ja. Ja, det er flere år siden, det. Ja, men, jeg stemte 1974. Ja, hva stemte du på? En gang for alle! Hva stemte du på? Garasjen. Garasjen, ja? Ja, da. Ja. Ja. Den ligger inne, den stemmen. Den ligger fast inne! Sabba vaff! Men nå angrer jeg selvfølgelig på det! Ja. Hvis du kunne bestemt nå hva du skulle stemt? Eller blir det for privat? Jeg ville stemme på. De ensliges parti. Ja, for du er det ville vel du også. Jeg ville det. Jeg ville det. Jeg ville det. Du ville det? Ja. Jeg ser det på deg. Du smiler og ler, men jeg ser en sorg i øya på deg. Jeg ser at der inne så bor det noe trist. Jeg kjenner meg fryktelig igjen i deg. Ja, du ler og skratter! Ja. Altså, er det ikke noe romantikk her? Hva synes du? Hva synes du om Oslo? Veldig kjekk type. Ja. Ja. Kan det kunne blitt noe her? Ja, det er jo... Han er ikke opptatt av samtykke, så det er jo fett hva jeg syns. Ja, det er akkurat det! Ja, det spurte jo også. Sånn, når man ble viet, så ble ikke kvinnefolk spurt. Nei, for det var ikke kidnappet, eller? Ja! Det var ingen som hadde... De var bunnet.
bundet. Nå må du trille litt igjen, da. Vi hadde munnen. Ikke bind, men tampong på den siden. Tampong? Skal jeg trille den her, ja? Ja, det er deilig den, da. Jo, veldig. Dette... Hvor gammel er du egentlig blitt? Altså, mål til vanlig år, eller Oslo-år? Oslo-år. Oslo-år, så er jeg 136. Ja. For du må ta vanlig år, ja. Ikke med 7-gangen som du må med bikkjer, ikke med 12-gangen som du må med hamsteren, og ikke med 11-gangen som du må med termitter, men du må ta gangen med pi! Sånn, ja. Sånn, ja. Det er lettere å dra. Ligger mest å dra. Ja. Åh, dette minner meg gode minner av å gå med tralla sammen med far. Ja. Gå litt foran, du. Så skal jeg gå tilbake med her. Flagg! Nei, nå kjenner jeg... Nå har jeg krystallsyke. Har du ikke sagt? Nei! Jeg har krystallsyke. Nei, er du ærlig nå? Nei, nå må du komme. Bare få meg litt opp igjen, da går det helt rundt for meg. Og du er stiv, så. Jeg er helt stiv. Stiv på pinnen. Ja, jeg har prøvd å rive mensen. Jeg står fortsatt ikke. Jeg står ikke! Jeg står ikke! Dere må! Skal vi sette han i sofaen? Skal vi sette deg i sofaen? Ja, det hadde vært deilig! Vi setter deg i sofaen her. Dette hadde vært deilig! Hva sånn holdt du på? Ja, sånn holdt du på å lure folk. Ja, ja. Ja, ja. Skjønner du det? Sterk mann folk! Ja, ja, ja. Da blir du imponert. Jeg er veldig imponert. Vi flørte, så skal jeg vise oss flørte. Slipp da, guttungen. Ja, så ser jeg trille tralla alene. Ja, ja. Ja, skulle jeg tenke deg... Hæ? Det var et flagg. Ja. Sånn, tyngdekraften var svakere på den tiden. Ja. Den har blitt sterkere nå. Har du blitt sterkere i tyngdekraft nå? Ja. Det har jeg. Men altså, hvis noen begynte å se på nå, så er det altså da Norges første urbane minutt på utsending med Oslo-losen Kjell Aronsen. Stemmer det. Ja. Og han er jo i Oslo 136. Oslo, og stemte på Gerhardsen i 1974. For en gang for alle. Ja, og er ikke opptatt av samtykke. Nei! Og litt nasjonalistisk, men han er jo... Jeg har ikke samtykkekompetanse. Nei. Og du tror ikke på... Du er stolt av å ha hatt... pandemi mange ganger. Ah! Ja, jeg er så mitt immunforsvar, jenta ja. min. Ja. Hadde du fått deg litt av dosa det? Ja. Når du kanskje har lyst på det, så hadde du gått frisk som en fisk gjennom livet. Det hadde det. Yes! Det hadde det. Oi, oi. Her er så mye antistoffer, og du vet ikke. Du er det. Ja. Hvordan får man samtykkekompetanse? Yes, du skal gjerne visst, kamerat. Du vet ikke det. Fordi jeg vet ikke. Jeg har aldri vært opptatt av det. Så okay. Jeg har ikke fått det. Sånn. Nå lurer jeg på om vi skal ned, på McDonalds. Ja, og jeg må vel stoppe her nesten. Må du stoppe her? Her pleier jeg alltid å... Her er mitt faste, min faste. Er det faste? Ja. Ja. Her koser jeg meg. Det er fødselsnummeret her til Kjell Aronsen. Det er riktig. Og du er jo født og oppvokst her nå på Alna. Her ble jeg ikke unnfanget, men jeg ble født. Født der. Og oppdratt her. Unnfanget ledde der, og så oppdratt der. Ja. Ja. Og jeg skal dabbe, det vet jeg ikke, jenta mi, men... Hvis jeg kunne gjøre det samme med deg, hadde jeg vært min største glede. Det er mye mulig. Ja. Dette er også en slags kontaktannonse for Kjell Aronsen. Så da er det bare å sende inn i chatten hvis dere vil ha videre kontakt med deg. Og du er i Alna-området. Altid! Ja, du finner meg alltid her. Altid her. Ja. Da må vi bare si takk for nå. Takk for nå, jenta mi! Og hurra for Norge! Hurra for Norge! Og hurra for koronaen! Og hurra for flagget! Ja, det er veldig bra. Det er veldig bra. Ha det, Kjell. Ha det godt. Ha det godt, ha det godt Markus. Veldig hyggelig. Ring meg, da! Ja! Ring meg, da! Ja, da takker vi altså til Oslo-losen, og minutt på minutt har vi så vidt begynt. Jeg er allerede sliten. Ja, det var veldig mye tyngre enn jeg så. Mye tyngre, trodde jeg. Ja. Skal vi? Oslo-losen har ikke allergert ferdig. Men, takk for å spørre seg. Det er greit, ja. Ok, sier du det med? Ja. Ja. Nå fikk han kristansing igjen. Ja, men det er greit, det vil si sånn. Ok, fint. Ja. Ja. Det som jeg har ikke tenkt på hvor slitsomt det er med den talla, og så tar vi litt.